Ja. Og den er fin, ja. Ja, ikke den fin? Ja. Røykte. Ja, og nå snuser jeg. Ja, det er håret ned her. Veldig langt hår. Hadde du så langt hår? Så helt ned dit, ja. Nå er vi nede i magasin. Mange etasjer under jorda. Oi. Her ser jeg fossen, ja. Her er det fosse. Det er nesten pinlig å se igjen. 1979 til 1920. Ja. Det første jeg hadde på trykk, jeg tror ikke det var kanskje 10 år eller noe sånt, da skrev jeg i Norsk Barneblad, da, det nynorske barnebladet. Det er det sånn diskusjonsspalte. Så skrev jeg et innlegg der jeg argumenterte for republikk i Norge. Og så fikk jeg en haug med motsvar. Alle var imot meg. Så det var det første jeg fikk på trykk. Du skrev, og du spilte gitar, og du malte. Det var en som jeg gikk i klasse med, som sendte meg et bilde for noen år siden av liksom med bandet da, som spilte på en skoledans. Jeg spilte jo time etter time hver dag, og holdt på å se, eller hørte på musikk time etter time. Så sluttet jeg av en eller annen grunn temmelig brått med det. Og da gikk jeg over til å skrive på en gammel Remington-skrivemaskin som far min hadde hatt, og som stod på loftet. Og da skrev jeg alt på gymnasiet, den første romanen. Den har jeg liggende, det er i hvert fall en del av fremlest, som ingen har lest heldigvis. Den første teksten som jeg kan vedkjenne meg er den som heter Han, som jeg vant en novellekonkurranse i Studvest med. Jeg bodde på Studentby den tid, og det var jo liksom den avisen kom ut og ble jo spredt til alle studentene. Jeg var så flau. Jeg vågte meg ikke å gå ut på flere dager. Jeg visste ikke helt hvor jeg skulle i livet, altså. Men så hadde jeg ganske god artium, da, så jeg kunne begynne å studere medisin. Da. Hvis jeg måtte ta litt mer matematikk og sånn, så jeg lurte på at jeg skulle bli psykiater, da, var en tanke jeg hadde. Og så sendte jeg inn et manus, da. Jeg skrev en roman, rett sort. Jeg bestemte meg for å komme den ut, da studerer jeg de HF-fagene jeg har lyst til å studere, litteratur og filosofi. Og sånn ble det nå også. Tilbakemeldingen fra konsulenten var du benyttet deg av en litterær ekoteknikk. Det var mange gjentagelser og omformuleringer. Og han brukte uttrykket redundans. Og jeg hørte på konsulenten og skar det ned til en tredjedel. At det ikke kom ut som det var skrevet. Det er jeg forbannet for. Ikke så mange år etterpå så ville jo de gjerne gi ut hele boka da. Men da var manuset ikke så forsvunnet. Det eksisterer ikke. Og etter det så bestemte meg egentlig for å stole på meg selv. Altså, enten får det bli som jeg skriver det og vil ha det, eller får det ikke det vits i å holde på med det. Her har vi faktisk et originalt manuskript med barneboken Kant. Det var den første PC-en jeg hadde, da, en DOS-maskin. Det første jeg skrev på den, det var Nauste. Men samtidig så stolte jeg ikke helt på den skriveprosessen. Da. Så jeg skrev den faktisk om igjen etterpå på skrivemaskin. For å være helt sikker på at du hadde det? Ja. Men i senere år så har jeg begynt å skrive en del for han med fyllepenner. Så etter hvert har jeg en ganske fin samling med fyllepenner. At det er over 100, det er noe, sikkert nok. Som jeg driver og bruker. I prinsipp så vil jeg bruke alle da. Husker du denne? Jo, det ble fransk ridder. Takketalen. Et par, tre år senere så ble jeg jo norsk kommandør da. Det var i Frankrike du hadde det store internasjonale gjennombruddet ditt. Det kom jo litt brått på meg som på alle andre, vil jeg tro. Jeg husker forleggeren min sa at det her kommer enten til å gå opp eller ned. Og det gikk rett opp. Altså. Le Monde skrev om teatrets himmel. Altså. Jeg tror at forløpig opptelling er at du har 61 publiserte titler. Det er dobbelt så mye som Ibsen. Jeg lurer på om det kan, til og med kan være mer. Det er en veldig stor produksjon.
Ja, Peter Hanke har over 100 publiserte verk. Norén skrev 75 stykker. Jeg tror jeg ligger rundt 70, så det er jo ikke umulig å klare 100 da, kanskje. Ja. Hvis jeg er flink og er herdig. Selv når jeg bestemte meg for å være forfatter, eller ha det som liv og yrke, da så jeg for meg et stillferdig liv på Vestlandet en eller annen plass, og med ikke så større suksess i det hele tatt, altså. Men at jeg skrev, at det viktigste for meg da, og det er det en pamles, var at jeg skulle skrive på min måte og gjennomføre et forfatterskap på min måte da. Og det mener jeg har klart å gjøre da.